Ærede landsmøte, Hadia Tajik og jeg har noe til felles. Ingen av oss blir invitert til Nord-Rogaland LO for å holde 1. mai-tale. Men der stopper også likheten mellom Hadia Tajik og meg selv. For i motsetning til Hadia Tajik så har jeg muligheten til å bruke Fremskrittspartiets landsmøte til å snakke til arbeidere, i og med at vår stortingsgruppe er de som har flest arbeidere blant partiene. Så er det landsmøte. Jeg tenkte faktisk å benytte anledningen i dag, ikke til å holde en tale kun til landsmøte, men til å holde en 1. mai-tale. Så gratulerer med dagen. LO eier ikke 1. mai. Ingen politiske partier eier 1. mai. 1. mai er arbeidernes sin dag. Både de fagorganiserte, de uorganiserte, lærere, sykepleiere, oljearbeidere, butikkansatte, ja, til og med journalistene sin dag. Vi bør bruke denne dagen til å hedre de som har kjempet frem grunnleggende rettigheter for norske arbeidstakere. Vi står i stor takknemlighetsgjeld til alle de som tok de tøffe kampene. Men vi bør også, kjære landsmøte, bruke dagen i dag på å hylle de virkelige heltene i samfunnet. De som faktisk står opp hver eneste morgen, drar på jobb, gjerne lavt betalte jobber, men de skal på jobb uansett. Og Fremskrittspartiet er da garantisten for å videreføre det gode arbeidet mange har gjort med å styrke rettighetene til norske arbeidstakere. Vi skal ha et trygt arbeidsliv, men Fremskrittspartiet ønsker også et fleksibelt arbeidsliv. Vi ønsker at du som arbeidstaker skal kunne styre mer over din egen arbeidshverdag. At du sammen med bedriften du jobber på i større grad skal kunne bestemme selv hvordan arbeidsdagen skal legges opp. Vi har ikke tro på at det finnes en A4-mal som passer for alle. Derfor vil vi styrke din makt som arbeidstaker. Men nå når den virkelig 1. mai kommer om noen dager, da kommer LO-leder Hans Christian Gabrielsen til å holde en flammende innlegg og snakke blant annet om Fremskrittspartiet. Han kommer også til å innlede med å synge Internasjonalen. Men det er en ting han dropper når han synger Internasjonalen. Om det skyldes at Fremskrittspartiet er i regjering og redusert skattene, eller at han ikke unner norske arbeidstakere å få beholde mer av sine egne penger, vet jeg ikke. Derfor skal jeg bare lese opp første setning i tredje vers. Imot og staten lover bøyes, at skatter blir vi tynget ned. Gratulerer med dagen.